Jeg heter Paul. Og jeg heter Fabian. Kommer ikke lenger vekk fra catwalken når man moser fiskeinnvoller, kompis. Er Fabian mann nok, eller vil Oslo Playboyen vår spy ned hele maskinen? Bra jobba. Det er langt fra Vesterålen til hovedstaden, og det er tydeligvis stor forskjell på hvordan man belønner de ansatte der Paul bor. Ja. Lykke til videre. Takk, takk. Han Roy da sa at jeg skulle gå ned i kjelleren for å få en liten bonus, så jeg tenkte, ja, kult det. Er det noe hore eller noe sånt? Hei! Fabian tar også grep på sin egen måte, men har han for slakke håndledd til å overleve på havet? Prater på fransk, prater på engelsk, prater på norsk. I hovedstaden må Paul overleve en dose fordomsfri male bonding. Så jeg fikk da kledd på en neger. Og så var det sånn. Mens Fabian sliter med å overbevise kystfolk om at han faktisk kan noe som helst. Det var den du skulle forsøke. Hvis du fyller på havet. Fy deg, Fabian. Du fortjener ris på rumpa. Det er noe Paul er raus med som VIP-vert, men hvordan endte han egentlig opp på dansegulvet? Og grensene testes når Fabian blir offer for gjestfrihet på ekte nordlandsvis. Vil de overleve dette? Og hvem tar mest skade av å bytte liv?